Hei og velkommen til Arkollen Camping. Her skal det være grillbattle I dag. For noen uker siden så fikk Marna og Ole Morten en utfordring for å få litt mer grønt på grillen. Så da setter vi I gang konkurransen. Klar, ferdig, gå! Hei, Ole Morten! Du skal på grillen I Marna. Haha, lurer ikke meg! Jeg har et sånt problem at jeg litt for stort konkurranseinstinkt til mitt eget beste. Vaktenhet I folie. Hvor arket mitt? Enklere blir ikke. Klar for smak på rett igjen. Men den endelige vinneren ble...